Velkommen til DNB Markets web-tv. Dette en av flere opplæringsvideoer om ETP-er. Denne sendingen den skal dreie seg om AV-verdier mot sist omsatt. Og aller først, Alex, hvorfor er dette ofte en kilde til misforståelser? Hvorfor det? Altså, kort fortalt det slik at sist omsatt kan være gjort på veldig mange forskjellige tidspunkter. Det ikke nødvendigvis gjort på det samme tidspunktet der som AV-verdien eller NAV-en beregnes. Og det kan ofte gi kilde til misforståelse i forhold til at man da ser på kursutvikling fra en dag til en annen som kanskje er basert på sist omsatt, og så misforstår folk hvordan kursutviklingen egentlig har vært. Mm. Så har du med et eksempel som vi kan titte på her. Ser du en graf her som viser kursutviklingen på BER i ARA ganger 3 gjennom lillejulaften 2011. Vi ser da den grønne linja som ligger i midten der, på en måte en fair kurs, altså en slags intradag AV. Så en fair kurs gjennom dagen basert på midtkursen i den underliggende aksjen. Så ser man da bid og ask kursene som DNB har stilt i markedet. Den blå bid, altså kjøpskursen, som ligger litt under, og den røde salgskursen som ligger litt over da, denne midtverdien. Så ser man disse gule rundingene som representerer da handler som er gjort i ETN den aktuelle dagen, som man ser at det var noen handler rundt her kvart på ti. Så var det en lang periode uten å særlig handel, og så kom det handel igjen i ettertiden. Og så de to siste handlene den dagen skjedde da rundt klokken tre, eller rett i etterkant av klokken tre. Etter det så steg da markedendel, noe som gjorde at BER/ARA falt i verdi. Og det betyr at fair value-en lå et godt stykke under det siste handelen ble gjort på. Men her ser man da at sist omsatt verdi ble da satt som denne verdien, som den ble gjort da 2,5 timer før markedet stengte. Her er det 2,5 timer, og man ser ganske stort avvik med en fairverdi da på 23,75 cirka, og en siste omsatt verdi på 24,35. Men det kan også være et mye større avvik enn det hvis ETN ikke har vært omsatt på flere dager, for eksempel. Og det er en stadig kilde til misforståelser. Da. Mm. Så det hele tiden siste fairverdi man bør basere seg på, i stedet for å se på sist omsatt fra dagen før. Mm. Veldig greit å få det avklart. Med det så har vi kommet til veis ende for denne sendingen. Vi minner om at det finnes flere tilsvarende klipp vedrørende andre temaer rundt ETP-er. Også kan du selvfølgelig lese mer på våre hjemmesider. Takk for at du så på. Velkommen til DNB Markets web-tv. Dette en av flere opplæringsvideoer om ETP-er, og denne sendingen skal dreie seg om stiavhengighet. Og aller først, Alexander, hva det for noe? Det jo slik at utviklingen i ETN over tid blir avhengig av hvilken vei på en måte underliggende markedet tar. Avhenger på en måte ikke bare av sluttpunktet og startpunktet, men det avhenger også av hvilken sti markedet har fulgt underveis. Det et viktig poeng som det forstått har vært et tilbakevendende tema også i mediene, både i Norge og utlandet, og som det viktig at våre investorer forstår hvordan det fungerer. Man kan si det sånn at generelt sett så vil høy volatilitet, uten at man har noen klar markedsretning, gjøre at summen av bull- og bear-instrumentet taper seg i verdi. Der kan man også ha tilfeller der både bull- og bear-instrumentet går ned i verdi. Mens motsatt, hvis man har lav volatilitet og eventuelt en klar markedsretning, markedet drar vei i en eller annen retning, så vil summen av de to produktene kunne stige i verdi. Det ser man eksempelvis på vår bull og bear-rekk-instrumenter, der bear-rekk har vært anslagsvis 170, altså mer enn 6 ganger så mye som da vi startet den opp, mens bull-rekk har vært nærmest verdiløs før vi gjorde en splice ganske nylig. Og dette her gjør også at giret ETP-er egner seg klart best for kortsiktig trading. Mens ugiret egner seg også da bedre for lengre eksponering, men giret det, da vil man utgangspunktet ha et ganske kort perspektiv. Du har med noen eksempler på dette som vi skal titte nærmere på. Jeg har satt opp 3 eksempler. Det er 3 eksempler der markedet har beveget seg mellom dag 1 og dag 7, og fulgt av 3 forskjellige stier.
og illustrerer da ganske greit hvordan verdiene for ETN blir forskjellige i de tre tilfellene. Ser i det første tilfellet, så altså, en kjapp ta, den blå linjen her da markedet, indeksen, mens den røde linjen bear-instrumentet, og den grønne linjen bull-instrumentet. Og sammen med den stippellinjen, som på en måte et gjennomsnitt av bull og bear. Vi ser da i det første eksempelet så har markedet på en måte gått veldig positivt de første seks dagene, og så har det falt kraftig den sjuende dagen, sånn at man tilbake på utgangspunktet. Man ser da de første seks dagene så vil på en måte bull-instrumentet stige mer enn det bear-instrumentet faller, sånn at gjennomsnittet faktisk har gått opp av de to instrumentene. Men når markedet faller tilbake igjen, så er man i situasjonen at både bull- og bear-instrumentet er under der de startet. Og sånn vil det alltid være at hvis markedet har beveget seg med mer eller mindre volatilitet, fra ett punkt til et annet er totalt sett i null, så vil alltid både bull- og bear-instrumentet være ned i den perioden, på grunn av den volatiliteten som ligger der. Jo mer volatilitet man har, jo mer vil det være ned. Det ser vi på neste eksempel her. Her har man mer større volatilitet. Markedet går opp og ned. Og gjennomsnittet av bull og bear vil da synke jevnt og trutt. Og det har vært ganske mye mindre den sjuende dagen enn hva det har vært den første dagen. Til eksempelet har man ganske lite volatilitet. Der stiger markedet først veldig sakte, og så synker det veldig sakte etterpå. Og gjennomsnittet av bull og bear fortsatt være mindre verdt enn utgangspunktet, men bare litt mindre verdt fordi man har hatt såpass lav volatilitet. Så helt til slutt skal vi se på et eksempel på hedging og rebalansering, og her har du brukt Statoil ganger 3. Statoil ganger 3 som eksempel. Det vil være sånn at gearing-faktoren i en ETN vil endre seg etter hvert som markedet flytter seg. Det gjør at man må rebalansere gearingen på daglig basis. Satt opp et eksempel her, der man har en ETN som koster 25 kroner. Statoil-aksjene er her verdt 150 kroner. Det betyr at hvis vi selger 100 bull Statoil ganger 3 ETN-er, så må vi som utsteder kjøpe 500 aksjer i Statoil for å neutralisere risiko. Altså 1000 ETN-er er verdt 25 000 kroner. Så det betyr at vi må kjøpe Statoil-aksjer for 75 000 kroner, altså tre ganger så mye, for å neutralisere den risikoen. Så tenker vi oss et eksempel der Statoil stiger med 3,33% til 155 kroner. Og det fører da til at bull Statoil ganger 3 vil stige til 27,5, altså stiger med 10%, tre ganger så mye som Statoil-aksjen. Og da ser vi videre at reell gearing er ikke da lenger 3, men den faller til 2,82. Og det gjør at vi må da kjøpe ekstra Statoil-aksjer på slutten av dagen for å sørge for at gearingen er satt tilbake igjen til 3 på avberegningstidspunktet, og risiko er nøytralisert. Med det så har vi kommet til veis ende for dette innslaget. Minner, som vi sa innledningsvis, om at det finnes flere opplæringsvideoer rundt andre temaer relevante for ETP-er, og så kan du selvfølgelig også lese mer på våre hjemmesider. Takk for at du så. Velkommen til DNB Markets web-tv. Dette er en av flere opplæringsvideoer om ETP-er, og denne sendingen skal dreie seg om de daglige verdivurderingene av ETP-ene. Og Alexander, vi starter med noen begreper som er viktige å få på plass i forhold til hvordan dette beregnes. Ja, det kan være greit å ta en innledning med de begrepene, for at man ser på det. Så vi begynner på toppen med NAV. Net Asset Value, det gjelder bare for ETF-er. Det er på en måte en verdivurdering av en ETF på daglig basis, altså en sum av alle aktiva som ligger i fondet. Videre AV er et begrep som brukes i forbindelse, altså akkumulert verdi, som brukes i forbindelse med ETN-er. Det er den daglig kalkulerte verdien av papiret, så det er en viktig forskjell mellom ETF-er og ETN-er, siden ETN-er er på en måte en rent kalkulert verdi, mens en ETF er en akkumulert verdi av de faktiske aktivaene i fondet. Videre til gearingfaktoren, som sier noe om gearinggraden for ETN. Skal se disse begrepene igjen i formelen på neste slide, som sier noe om hvilken gearing du har i ETN. Da vil du ha positive verdier for longprodukter og negative for shortprodukter. Renteperiode er på en måte perioden i antall år mellom to avberegninger,
så typisk så vil det være en 365-del for mellom ukedagen og 365-delen over helga. Rentebasis er da den rentefoten som brukes i forhold til beregning av finansiering eller plassering av kapital når man girer. Rentemargin er et påslag eller fratrekk fra denne rentebasisen. Og til slutt så er det administrasjonsgebyr som er på en måte det som utsteder tar seg betalt for å administrere produktet, som trekkes da daglig fra verdien på ETN. Så skal vi til selve beregningen, og som vi ser av sliden så har du med en heftig formel til oss, og dette er da for beregning av en aksje ETN. Ja. Det er en ganske tung formel, men det går an å forenkle litt og se på de forskjellige elementene i formelen. Altså hver avverdi tar utgangspunkt i gårsdagens, eller forrige avberegning, altså enten fra gårsdagen eller fra noen dager tilbake, og det forrige børsdag. Hovedsak så består formelen av tre deler. Man har den delen som på en måte reflekterer avkastningselementet fra markedsutviklingen, som gjør at ETN blir mer verdt, eller som bull ETN blir mer verdt dersom markedet går opp, og mindre verdt dersom markedet går ned, og motsatt for en bear ETN. Videre så har man en del som går på finansieringskostnad eller inntekt, altså en kostnad for bullprodukter og en inntekt for bear-produkter, som reguleres da av hvor mange ganger produktet er giret. Til slutt så har man et fratrekk for rentemargin og administrasjonsgebyret. Og så har du da et eksempel som vi skal se på neste slide, som da i dette tilfellet er Yara ganger 3. Så vi på bull Yara ganger 3. Avverdien fra dagen før vil være da 14,6845, og du har en 3 ganger giringfaktor. Så ser man at Yara-aksjen fra 9. til 10. mai her har steget med ca. 1%. Rentebasisen vi bruker er en 1 ukes NIBOR-rente på 1,75% per anno. Og som nevnt, altså renteperioden i dette tilfellet vil være en dag, da, en 365-del. Og administrasjonsgebyret er da 0,75% per anno, og rentemargin er 1% per anno. Så vi ser da disse tallene satt inn i den formelen vi så på i forrige slide, så ser vi det at vi får fra dette avkastningselementet, så får man cirka stigning på i underkant av 3%, altså 3 ganger så mye som aksjen. Så har man en liten finansieringskostnad som blir veldig liten i forhold til markedsutviklingen. Også et lite fratrekk da, for rentemargin og administrasjonsgebyr som gjøres på daglig basis. Vi ser at den nye avverdien 10. mai vil være 15,1206. Så har vi også en tilsvarende formel, for det er litt forskjell for hvordan dette beregnes når det kommer til råvarer. Ja, det er litt forskjell. Et avkastningselement fra markedsutviklingen er i og for seg likt. Men for råvare-ETN-er vil man på en måte alltid ha en finansieringsinntekt, siden det man handler er ikke fysisk aktiva, som sagt, det er futures-kontrakter. Det betyr at du ikke har noe kapitalutlegg i den forbindelse, men man har muligheten da til å plassere all kapitalen, uavhengig om det er et bull- eller bear-produkt. Så finansieringsinntekten vil da være her, og så har man da på like linje med aksje-ETN-er et fratrekk for rentemargin og administrasjonsgebyr. Og et viktig tilleggselement er også dette med valutakurs for våre råvaretjener, at man, det vil også spille inn da på kursutviklingen. Så har du et eksempel, og det er Bull Brent i dette tilfellet. Ja, Bull Brent, ja, som har en 2 ganger giring. Tar utgangspunkt da nok en gang 9. mai, 46,2256 var avverdien den dagen. Og ser at det har vært en liten stigning i Brent-kontrakten den aktuelle dagen, på ca. 0,2%. I tillegg så har det vært en liten endring i valutakursen. Dollar har blitt litt sterkere mot kroner fra 9. til 10. mai, som også vil påvirke resultatet. Rentebasisen, i dette tilfellet så vil vi bruke dollar-libor-renter, ikke Nibor-rente, men dollar-libor, siden underliggende aktiva er noterte dollar. Den er jo på dette tidspunktet ekstremt lav, med 0,147% per anno. Renteperiode som i stad, en dag. Administrasjonsgebyr og rentemargin også sammen som for Bulliara ganger 3 for dette produktet. Vi ser tallene satt inn i formelen, så ser vi da å få ca. 0,4% avkastningselement fra markedsutviklingen, altså ca. det dobbelte av oljekontrakten som gikk opp ca. 0,2%. Så har man en ørliten finansieringsinntekt
på grunn av den veldig lave renten som er i dollarmarkedet. Og igjen da et lite fratrekk for rentemarginadministrasjonen som gjøres daglig. Og hele dette her vil da justeres for valutakursendringen fra 9. til 10. mai. Og nye avverdien vil da være 46,5816, som man kan se. Ok, Alexander, formen sitter nesten for mitt vedkommende. Mulig jeg skal inn og se på opptaket et par ganger til, men sitter så å si. Men det så runder vi av dette opptaket. Minner igjennom at det er flere tilsvarende opptak å se rundt andre evner rundt ETN-er og ETP-er generelt. Og så kan du selvfølgelig lese mer om ETP-er på våre hjemmesider. Takk for at du så på.